Velkommen til spillet. Dette et sosialt overlevelsesspill. Om du fortsetter å spille skittent, dolk meg i ryggen. Du må stemme på Henrik, ellers så du neste mann. I dette spillet reglene enkle, men urettferdige. Kødder du? Jeg veldig redd for at vi nå skal inn i en steam der vi skal såre hverandre. Jeg synes det vanskelig å spille et spill. Det har påvirket meg på måter som jeg ikke trodde det skulle gjøre. Til slutt vil alle allianser brytes. Jeg begynner å irritere meg folk her allerede. Jævla Henrik. Gud, bedre for et spill, dette! Det her jo det sykeste opplegget. Den magefølelsen din shit. Hæ? Den farligste spilleren her inne. Å, fy faen! Det meg. The North remembers. Harald, Katrine, Truls, Viktor, Alexandra. Deres oppgave ikke å styre spillerne. Dere håndplukket for å observere, analysere og kommentere det spillerne gjør. Lykke til. Takk. Altså, det her så spent på. Det her en gjeng som skal inn i et hus, men det alt de vet. Jeg elsker jo reality, og jeg elsker jo kjendiser. Så jeg synes jo denne casten her helt fantastisk. Altså, jeg også elsker kjendiser. Ja. Men enda mer så elsker jeg sosial overlevelsesspill. For meg så dette et vitenskapelig eksperiment, egentlig. For dette, hva det vi mennesker gjør? Vi skal overleve. Så det vi kommer til å være vittne til nå, hvordan skapes et samfunn? Hvordan klarer individer å jobbe sammen og samtidig konkurrere? Jeg kunne lett vært med på det her, og jeg gleder meg til å se all konkurransen de skal gjøre, og ikke minst hvordan hver og en av dem her spillerne kommer til å spille, nettopp spillet. Gjør dere klare. Dette dag én. Ja. Ganske sikker på at jeg skal være med på... Ja, jeg tror jeg skal til et sånt kråkeslott. Veldig sånn ærverdig, gammelt bygg. So it begins. Jeg ser jo et hus som ikke viser seg å være et gammelt hus. Snarere tvert imot. Det kan ikke bli særlig ille. Jeg står ikke fare for å dø her inne. Okay, det var ikke et gammelt kråkeslott i hvert fall. Det veldig greit. Det jo et spill. Det må da være litt ledetråd, eller altså, spill i gang, det... Vi vet ingenting. Vi vet ingenting. Ok, nå ser jeg en deltaker. Ser! Juni Anker Hansen. Nå tror du fader ikke det Juni Anker Hansen da, som kommer. Skuespilleren. Legenden. Anette Hoff.
Jeg tenker jo at det i gang. Det vel en blanding av liksom frydefullhet og forventning, egentlig. Spenning. Juni Anker Hansen. Hei. I all verden. Hei. Anette. Henrik. Jeg så deg fra gata, skjønner du. Vet du like litt som meg? Ja, det ikke det alle gjør da? Jo. Kan jeg by på noe? Ja, en gin tonic. Neida. Og ikke det for fade med han der Vidar Magnussen som står der nå? Han en luring. Ja, han tror jeg en luring. Han kan virke som en artig type, men han sleip som en ål. Tror du det? Ja. Jeg liker ikke å være snikete og slem. Men jeg tror det kan bli litt gøy også. Hva heter det? Hei. Vidar. Hei. Ja vel, ja. Vidar Magnussen. Henrik Fladseth. Så du skal spille? Jeg skal høyeste. Skal du? Jeg skal spille. Du ikke programleder, da? Nei, jeg ikke programleder. Hvem kan det være, da? Jeg tror ikke det blir noe programleder. Nei, jeg tror det blir en sånn stemme. Nå kommer neste! Nei! Nei, er det sant? Herregud, så gøy! Så kommer jo Ida Elise, som jeg har spilt mammaen til i Hjem til jul. Så det var jo en utrolig gledelig, lykkelig situasjon. Jeg blir veldig glad når jeg ser Ida. Det er liksom første sånn trygge punktet. Dere er gærne. Dere, alle vi har sagt ja til noe vi ikke vet hva er. Ja, Ja. Kjempe det. Det var det som pirret meg veldig. Ja, det er det. Jeg synes det var veldig spennende. Ja. I forrige uke så drømte jeg at vi skulle bo i en bunkers. Sånn under jorda. Du trodde det? Jeg drømte det. Ja. Jeg har null anelse om hva jeg har sagt ja til. Skjønner ingenting. Det er liksom kjempefint hus og sånn, men det gir meg jo ingenting av å skulle skjønne hva jeg er på. Hva er det jeg har sagt ja til? Hvem er det som sier ja til noe man ikke vet hva er? Nå kommer det også en sånn veldig konservativ meningsbærer for å skape litt motstand her. Jeg er en fyr mange kan mislike nok så fort, da. Jeg har sterke meninger og sånn, og jeg kan være et irritasjonsmoment. Det kommer en med caps. Det at jeg har jobbet så lenge som toller gjør at jeg har vel et fortrinn, vil jeg tro, på det å lese mennesker. Hei! Hallo! Hei! Martine. Steffen. Hyggelig. Jeg vet ikke hvem du er, ja. Nei. Hvem er du, ja? Steffen. Jobber med toll. Tollerne på... Har du ikke sett på det, eller? Jeg har sett på det. Jeg elsker det. Hæ? Jeg har ikke sett på det. Sorry. Jeg har tenkt å prøve så godt jeg kan, men jeg skjønner jo ingenting. Hei! Velkommen! Hei! Jeg er jo ikke den mest gjennomtenkte og drevne spilleren her, enda. Honey, I'm home! Dette er Martha Leivestad, det hører jeg med. Er det det? Ok, ny bil. Det er en mann i lindress, keksfyr. Jeg er veldig redd for hva jeg har takket ja til nå. Hva er dette spillet her? Ender opp som et IQ-spill eller et sosialt spill, så er jeg ganske ræv i begge. Så det her blir vondt. Det var hyggelig. Du er fra Hotel Cæsar? Ja. Ja, jeg får en sånn TikTok-edit. Dette er jo mennesker jeg digger. Og jeg blir jo også, jeg må jo si da, litt... Starstruck. Ida. Hei, Victoria. Hyggelig. Ida har jo spilt Hjem til jul, favorittserien min. Så har vi Vidar. Vida. Victoria. Side om side. Så har vi min Hotel Cæsar star. Hei, Anette heter jeg. Ja. Anette Hoff. Liksom, the list goes on. Så jeg tenkte bare sånn, dette skal bli veldig artig å rundlure alle.
alle jeg ser opp til. Det kommer en bil. Det er Thorstvedt. Erik Thorstvedt. Ja, det er Erik Thorstvedt. Jeg har ingen anelse om hva jeg har meldt meg på. Det er noe av det som er gøy, at det er et totalt ukjent kapittel som ligger foran oss. Det var noe som gjorde meg gira på å være med. Hei! Hei! Det var en bra gjeng, da. Jeg må innrømme, jeg kjenner dere ikke alle. Hvor mange er det som er influensere her? Opp med hånda. Når jeg så han der i tollerne, jeg ble litt starstruck, for at det... Jeg og kjæresten min, vi elsker det programmet. Og hver gang jeg er på flyplassen, da blir jeg står og sjekker kofferten for oss, så står jeg alltid sånn og titter om jeg ser han. Åh. Er det favoritten din? Ja, han er dritkul. Han er skikkelig kul her, liksom. Så tøff. Jeg synes jo denne casten her er helt fantastisk, for det er så mye av disse menneskene vi aldri har sett i en liksom reality-boble. Det er Anette Hoff, det er Erik Thorstvedt, det er Vidar Magnussen. Altså jeg gleder meg så mye til å bare se hvordan liksom de takler det her, da. Da er jeg vel enig om at dette her er en spennende gjeng med potensielt veldig sterke spillere. Så vi ser da hvordan de spiller spillet. Denne lyden betyr at dere må samles i stuen. Vi må samles i stua. Dette gjelder hver gang den spilles. Det kommer et slags mantra gjennom huset. Og som er et tegn til at vi alle skal samle oss inne i stuen. Og plutselig så skjønner vi at ok, dette er symbolet på spillet. Dette er kuben. Dette er et sosialt overlevelsesspill, hvor kun en av dere vil stå igjen som vinner. Dette er et urettferdig spill, og krever at dere er smarte og tar tøffe valg. Derfor er deres første oppgave å eliminere en spiller. Hæ? Gå en og en til stemmerommet, og eliminer den du mener ikke kan hjelpe deg å vinne. Hæ? Nei. Dere har 60 minutter. Hæ? Boom. Vi har så vidt rukket å hilse på hverandre, og nå skal vi eliminere en, altså. Vi har 60 minutter på oss. Nei, jeg tror vi skal kose nå, ja, og spise og... Vi skal jo eliminere noen med en gang. Og jeg begynner med en gang å tenke, hvem skal jeg stemme på? Hvem har plukket opp et eller annet? Hvem har sagt noe rart? Men så kommer jo denne strategien fra siden her. En annen greie også, som kan diskutere da, greier med å rotte sammen og stemme blankt alle. Jeg har ingen problemer med det. Ja, men kanskje vi bare være venner alle sammen? Og der ble jeg veldig perpleks. Hva er egentlig gevinsten? Ingen ble slått ut nå. Nå kom det en veldig ubehagelig oppgave. Den neste blir like ubehagelig. Ja. Så vi utsetter smerten, eller vi tar smerten. Skal vi inn i spillet? Skal vi si vi er med i spillet? Eller skal vi si nei, vi holder kosen som vi hadde der ute på kjøkkenet litt til? Det er egentlig det det handler om. Vi har jo ingenting å gå ut ifra, og for det andre så er det jo en test på om vi greier å ha et, på en måte, en ærlighet og en åpenhet i gruppa. Er det sånn å forstå at dere føler at Erik måtte bryter en eller annen slags sånn uskrevende regel, ikke drive og prøve å ta ledelsen så tidlig? Jeg synes det var smart, ja. Jeg følte at han puttet seg selv i et godt lys. Så han hadde også tenkt sånn, hvis jeg hadde vært spillet, tenkt sånn, han er i hvert fall, han kan alliere meg med, for han er smart, men han er også hyggelig å snille. Ja, nei, jeg er med på å utsette alt, ja. Jeg er ikke noen strateg, jeg er ikke noen taktiker, så jeg tror ikke premiepotten faller ned på meg uansett, så jeg er liksom ikke... Jeg skal gjerne hjelpe noen til å vinne, men jeg tror ikke det blir meg, liksom. Jeg er helt klart med på å stemme blankt, for jeg føler ikke at jeg kjenner alle her godt nok enda. Jeg synes det er for tidlig å si hvem som kan hjelpe meg i spill og alt sånne ting. Jeg tror alle kommer til å stemme blankt. Det er veldig enkelt. Nå kan vi bare alle være safe, og så lever vi lykkelig våre dager. Samtidig så har man en makt
Altså, å være den ene, bare ta ut akkurat den du tenker at er den største konkurrenten. Det er jo en gyllen mulighet også, tenker jeg. Ja, og jeg tror, for å stemme blankt, så må du også stole på at resten vil ha stemt blankt. Og jeg hadde aldri stolt på at alle her hadde stemt blankt. Hvis det blir liksom mer eller mindre full enighet der om at vi gjør det, så gjør jeg også det. Selv om jeg har lyst til å innvende at det gir jo en person veldig mye makt da, om en bryter med det. Så vi bare lufter det sånn at vi tenker, ja. Når det kommer til stemmeavgivning, så er jeg litt enig. Ja, man gir mye makt til en person, kanskje. Det virker jo ganske opplagt også at man bør stemme på en. Og da tenker jeg med en gang på Thorstvedt og Choi der. Det er to som hever stemmen sin som er veldig tydelige. Og det har vist seg å være trøbbelmakere i andre programmer og andre settinger. De som snakker og tar liksom styringen. Så de to, selv om jeg liker begge, de var litt i tankene mine. Skal vi stemme blankt, folkens? Nå har vi jo blitt enige om det, har vi ikke da? Jeg er i hvert fall gammel lagidrettsutøver. Jeg stemmer med gjengen. Når de da bestemmer seg for å stemme blankt, altså, det er jo så dumt. Altså, du spiller et spill, et sosialt spill. Briefen er den spillet er ureferdig, vær smart. Alt lener seg på at du skal få ut alle andre, og så velger du altså å stemme blankt og dermed gi sidemannen mer makt. Altså, hallo? Håp å spille. Nei, jeg er jo en lagspiller, jeg også, så jeg tenker litt sånn, jeg kan godt love å stemme blankt. Jeg tenker det viktigste er å ikke bli spesielt dårlig likt. Jeg kan gå og stemme blankt. Ja. Go! Altså, jeg føler at dette er så brutalt som det kan bli. Dette er jo egentlig, helt overfladisk. Jeg bestemmer noe. Det er det jeg tror vi skal utfordres på. At vi kommer til på et eller annet tidspunkt å måtte ta noen kjipe avgjørelser. Og det er, jeg gruer meg kjempe til det. Nå er det gjort. Nå er det gjort. Ja. Jeg lover, jeg stemte blankt. Ja, men tror jeg. Siste person kom fra kvartersiden, liksom. Det er klart man skal gjennom greier. Ja, urettferdig ble nevnt. Forlaget. Og til syvende og sist så er vel spillet sånn at noen kommer til å ta rotter på deg. Og det er jo egentlig fair. Det er jo derfor vi er her. Men at vi må gjøre det nå. Men som lagleder er du veldig dårlig lagleder nå. Fordi du gikk akkurat opp og sa du stemte blankt. Og så sier du liksom det er greit å ikke stemme blankt. Sa jeg at det var greit å ikke stemme blankt? Nei, men du sa at det er, noen tar rotta på deg, og det er på en måte greit. Ikke nå. Ikke nå. Nei, ikke sant. Nei, senere i spillet. Jo, men en beskjed. En beskjed. Jeg stemmer blankt. Så får vi håpe at de andre gjorde det. Velge en som ikke kan hjelpe deg med å vinne. Jeg har jo lyst til å stemme ut de sterkeste, sånn at jeg har større sjanse til å vinne, da. Erik sier jo at han driver og spiller mye sjakk og er veldig inn i spill og sånn, og Dambi er jo en smart fyr. Så jeg ser på de som liksom trusler, da. Når jeg skal stemme, så tenker jeg at jeg absolutt ikke har lyst til å stemme blankt. Men jeg har ikke peiling på hvem jeg skal stemme ut. Tror jeg gjør det riktig nå? Jeg vet ikke. Her gjelder det å se muligheter da, i spillet. Ingen som tørte å si imot jeg stemmer blankt, for da er de redde for å gjøre seg til uvenn med folk, eller gjøre seg mistenksom eller noe sånt. Jeg tror det er mer komplekst enn som så det spiller. Jeg går inn her og tenker sånn, ok, you win, but at what cost? Altså, jeg vil heller bare være lagspiller og komme bra ut av det som menneske også.
Det er ikke sannsynlig at det er mange som har stemt utenfor vår pakt om å ikke stemme, sant? Jeg tror det skal lønne seg å være nok så godt likt her. Det er jo selvfølgelig noen wild cards, sikkert. Man kan jo ikke vite dette spillet, men jeg tror alle stoler på hverandre. Og det er kanskje litt dumt. En lørdel! Tiden er ute. Registrerte stemmer i dagens eliminering. 12. Åja, 12. Den som er eliminert er... Hæ? Anette. Nei! Hæ? Hæ? Du har skrivet deg selv, du. Hæ? Jeg har ikke det. Har du ikke det? Nei. Tuller du? Hvem skulle gjort det? Hvem skulle stemme på deg? Ja, men jeg vet det. Hvem skulle gjort det? Ok, jeg skal si takk for meg, ja. Jeg skjønner ingenting. Jeg mener, jeg har jo ikke gjort noe annet enn å være... forsøksvis et vennlig, høflig menneske, og jeg skjønner egentlig ikke heller hvorfor valget falt på meg. Men det ble ikke sagt hvor mange stemmer. Det er interessant. Hvor mange stemmer var det som stemte ut meg? Ja. Jeg har aldri vært med på noe sånt. Jo, jeg har laget en 4-stjerners middag. Det synes jeg var en ganske hyggelig og traumatisk opplevelse. Og jeg tror kanskje egentlig at jeg sa ja fordi jeg tenker at det er litt sånn sunt for meg. Jeg er litt sånn trygghetsnarkoman. Så det å kaste seg ut på med ganske mange ukjente mennesker og vise fram både gode og dårlige sider, altså det er en litt sånn utfordring som jeg tenker er greit for en i min alder å ta. Da. Det er bare en sånn, egentlig et sånt godt eksempel på hvor rått det er, da, på en måte. Yes. Ha det fint. Ja, ok. Nei. Ja, men vi klemmer. Nei, ikke klemming. It's strange what desire will make foolish people do. Det er jo det at man er innstillt på å skulle by på seg selv. Og legge pleisida til. Og så blir man liksom kastet ut med en gang. Det er en utrolig kjip opplevelse. What a wicked game you play. Morsomt. To make me feel this way. What a wicked thing you do. Livet går videre. Sånn er det. To let me dream of you. No, I don't wanna fall in love with you. Det her var helt merkelig. Det er vel ikke noe poeng i å prøve å lokke ut hvem som eventuelt har stemt på henne, for det kommer ingen til å si. Jeg blir veldig overrasket når Anette blir stemt ut. Jeg forstår det ikke helt. Kanskje innom tanken på at du har bare stemt seg selv ut. Men jeg synes det er veldig vanskelig å tro på at noen andre skal ha stemt Anette ut. Så jævla kjedelig å ryke av med en gang. Og hvem stemmer på Anette? Og etter liksom alle har drevet at jeg skal stemme blank. Og så ryker Juni Aker Hansen ut. Det er jo helt tragisk. Ingen kan ha stemt på Anette. Det er fordi det gir ingen grunn til. Man trenger ikke å late som at det er så sinnssykt at noen ville spilt et kynisk spill her. Jeg synes jo det er veldig morsomt at noen har turt å gå imot gruppa. Og jeg er så nysgjerrig på hvem det mennesket er som turte det. Da er vi i hvert fall i gang. Da er det en som har tatt ansvar og sagt slutt med solidaritet og gjengfølelse. Vi kan gjerne ha gjengfølelse, men vi aner jo ikke hvem som skal ryke ut neste mann. Så hvorfor ikke bare spille samtidig? Hvem
er det som stemmer ut av? Hun er jo så søt og fin og populær i gjengen jo. Det var en stor trygghet for meg det at Anette var her inne. Vet du hva, Anette, jeg skal gi hevn tilbake. Jeg skal finne ut hvem det er som stemte på deg og stemme vedkommende ut. Alt feil på Anette. Hvem i all verden er det som har stemt ut Anette Hoff? Vi husker alle det som skjedde i gamle Egypt. Kleopatra den tredje. Hvem ble hun drept av? Sitt eget barn. Moderdrapet. Det er jo en klassiker. Vi husker jo alle det. Ja, vi husker alle, akkurat det også tenkte jeg. Det tenker jeg mye på, faktisk. Mm. Ida kalte Anette for mor. Ja. Hun kan jo nå si det. Jeg hadde jo aldri stemt ut hun, for vi var venner på utsiden. Hun var min mor i et skuespill. Så... Hun har ikke gjort det. Dette er jo bare for at Harald her skal få brife med historien. Det er jo ikke... Så er Wikipedia, da. Wikipedia. Jeg lå og tenkte på dere. Dette er 10 minutter bare et dikt, som jeg tenkte skulle liksom... Første gang vi satt rundt bordet. Ja, men det er skrevet på 10 minutter, da, men det er litt sånn hyggelig, da. Så ja, ok. Spille. Snu terninger i huet med gærninger i huset. For høvdinger pluss emosjonell verdi. Vi tar en skål rundt bordet. Og har man ikke hell i dette spillet, så er trøsten at man heller får vinne i kjærlighet. Åh, veldig koselig. Skål. Tenk å ha sin egen huspoet, da. Du har inspirert. Nå er det med poesier nå. Ja. Skal jeg også... En kvinne som heter Anette forsvant før vi har blitt mette. Er det noen sak vi stemmer som et lag? Hvem gjorde ikke rette? Stemme på seg selv er bare det eneste forklaringen for meg. At hun ikke var fornøyd med rommene, for hun var veldig opptatt av at hun gikk og sneik og sjekka. Jeg synes ikke det var noe. Jeg ble ikke klok på det. Nei. Jeg følte hun var oppriktig lei seg. Så virkelig sånn, jeg så det i øynene hennes. Hvis noen skulle ha stemt på Anette, så tenker jeg enten at hun stemte på seg selv, men begynte å helle mot at det er en som virkelig ønsker å lage ugang. Hvordan føltes det å stemme på Anette? Ja. Men ga det egentlig noe mening? Altså, det kan være veldig mange grunner til å stemme noen ut etter hvert, men så tidlig. Men jeg tror det er en som har stemt. Ja. En? Ja. Men spørsmålet man må stille seg hvertfall etter hvert, da, er jo liksom, hvem er det som ser hvem som fiender? Altså, Vidar Magnussen. Han virker litt lur, synes jeg. Ja. Det er noe lurt med han, og når de snakker om alt det her, han holder seg veldig bak. Han sier ikke så mye, han holder seg low. Er det en taktikk for at det er han som faktisk har stemt ut Anette? Jeg tror jeg kan være vanskelig å lese. Fordi at dette opplever jeg ofte i livet mitt. At folk sier, å ja, Vidar er jo her. Han bare plutselig, jeg visste ikke hvor. Jeg stod Vidar. Han er med oss. Sånn føler jeg hele livet mitt har vært. At jeg plutselig bare oppstår. Ja, det jeg forbinder med reality er Big Brother. Det husker jeg når det kom. Ja, det gjør jeg også. Husker du det? Ja, ja. Sånn spesielt, ass. Ja. Rodney og Anette var det. Rodney og Anette, ja. Vi to. Det var drøy TV det den gangen. Så... Det er todelt. Hvis de får fokus på meg og tenker, fy faen for en uleselig slask. Vidar Magnussen. Henrik Fladseth. Så sliter jeg. Men hvis jeg klarer å fortsette å være Vidar i denne sesongen, da er jeg fornøyd. Å, se faen! Hva er det, skal vi i stua? Here we go. For å komme langt i spillet er det fordelaktig å ha mye penger. I løpet av oppholdet vil hver enkelt spiller kunne tjene penger som kan gi fordeler. Beløpet som vinneren har opptjent på slutten er også premiesummen. Spillet er urettferdig, og på stemmerommet ligger det 11 ulike summer dere skal fordele mellom dere.
Bli enige om hvem som får velge sum først. Denne velger deretter neste spiller. Oi! Tjene penger underveis. Dette er bare en innledende sum. Man kan tjene mer enn dette her. Og så er det som blir potten til slutt, da. Men det er ikke en felles pott. Det er din egen lommebok du tar med deg til slutt, hørtes det ut som. Greier vi å velge en person, eller skal vi bare trekke? Jeg ser for meg at en høy sum er bra, men høy sum kan også være dårlig. Aff, nei, aner jeg ikke. Jeg blir dritforvirret. Da trekker vi. Jeg rister og holder litt høyt så du ikke ser. Har du en lapp? Ja. Martha. Det er Martha. Vidar trekker navnet mitt, og jeg kjenner meg en gang pulsen min bare, fuck! Måtte da bli meg. Kort 11 representerer den høyeste summen, og kort 1 den laveste. Siden penger gir deg fordeler, kan det være lurt å holde summen du velger skjult for de andre. Godt valg. Takk. Hva skal jeg velge? Hva skal jeg velge? Hva skal jeg velge? Hva skal jeg velge? Man blir litt paranoid, ass. Virkelig. Jeg tenker det er lett å forsvare å ta den største summen. Jeg vil ikke dømte henne for det. Det er litt risky å spille sånn der, kanskje. Jeg hadde valgt mest penger med en gang. Det hadde ikke jeg gjort. Nei, men hvis du har mye penger, så er du en trussel. Men så kan du jo, hvis du har en del penger, så er jo det lurt også. Man vil jo ha mest mulig penger. Det er jo da man vil. Men kanskje jeg skal ta den andre høyeste summen? Jeg gjør det. Jeg velger sum nummer 10. Og da ser jeg at tallet er på 90 000 kroner. Møte penger. Og man blir jo med en gang sånn, haba, det er ikke et dårlig tall, altså. Åja, faen, jeg har ikke tenkt hvem jeg skal velge. Jeg skal velge personen som går etter meg, og denne personen vet jeg kan velge nummer 11. Og da blir jeg bare litt sånn, fuck, skal jeg bare gå for en person jeg har veldig respekt for? Line. Jeg synes jeg var veldig hyggelig. Jeg synes det var hyggelig selv å velge deg. Jeg blir først utrolig glad for at Martha kommer til å velge meg. Man har alltid en litt sånn frykt for å falle utenfor. Ja. Hva skal man gjøre da? Og så går jeg opp, og da får jeg litt panikk faktisk, fordi det er en vanskelig avgjørelse. Jeg går hit, ja. Og hva tok du? Jeg tok, det kan jeg si. Ja. Herregud, nei, det er dårlig å spille. Jeg tok nummer 10. Det neste høyeste? Det neste høyeste. Jeg har jo ikke noe valg å holde dette hemmelig, fordi det er ikke på noen måte jeg kan... Her kan ikke jeg lure noen, liksom. Neste person som kommer opp, kommer til å se at jeg har valgt nummer 10. Men hvor mye ble det, Linda? Har du sagt det? Jeg sa hva jeg tok. Hva tall jeg tok. Da kan jeg si at jeg la meg tett opp til deg, kjære. Hvorfor er det ingen som automatisk bare rafser til seg den høyeste summen? Ja, hvorfor ikke det? Det må jo lønne seg mye penger. Ja. Det er fordi det finnes en annen grunnleggende psykologisk lov som finnes i alle kulturer. I en gruppe så er det likhet som er idealet, så hvis noen stikker seg veldig ut, så er det fare på fare. I Australia kaller det for tall poppy syndrome, altså den valmuen som er høyest, den vil bli kuttet ned. Hvordan gikk dette da? Hva tok du? Ja, det kan du lure. I Japan, samme. Den spikeren som stikker opp vil bli hamret ned. I Norge har vi jantelov. Altså, vi misliker de som har privilegier og er på topp. Jeg ser jo at alle de høyeste... Åja, 11 er ikke tatt! Så det er veldig skummelt å ta alle pengene, selv om det kan gi deg noen fordeler. Er det fortsatt ingen som har tatt toppkortet, da? Nei, den var vanskelig, den der også. Det er en fordel å ha mest penger. Hvorfor er det ingen som tar den? Og så sier Henrik... Jeg tror ikke nødvendigvis det er en fordel å få mest penger i innlønnerunde. Jeg har lyst på mest penger. Men så tør jeg ikke å være sånn som stikker meg ut, og så skal alle finne ut at jeg har penger, heller. Ulempen er at andre vet at du har det største, da. Faen, jeg er chicken. Ja, nå må du velge. Ja, Martine.
Jeg er bare litt shaky. Nummer. Den høyeste summen står der ennå. Ja. Det er ingen som tør å ta den. Kødder du? Nei, men det er alt for skummelt. Altså, nå må jeg faktisk tenke litt her. De sier at det er fordel å ha penger i spillet. Og at spillet er urettferdig, og da tenker jeg jo fordi at en fikk gå opp først og kunne valgt den høyeste summen først. Hvorfor skal folk velge det laveste? Åh, den der kulturen som har kommet der nede nå, at alle skal være så ærlige mot hverandre. Kan folk slutte? Det eneste grunnen til at jeg ikke hadde lyst til å velge nummer 11, var fordi at jeg visste at når jeg kommer ned, så må jeg fortelle hele gruppa hvilket nummer jeg har valgt. Og jeg har jo ikke lyst til å gjøre det når man velger 11, for da vet man jo at da blir man jo sett på som en trussel med en gang. Nei, skal jeg ta det 11-kortet? Ja, gjør det. Nei, nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Vi har fått vite at det har noe å si for spillet fremover. Hvorfor da skal jeg velge en lavere? Det gir jo ikke mening. Jeg må jo være litt egoistisk her også. Jeg har lyst til å nå så langt som mulig og gjøre det så bra jeg kan. Nei, hva skal jeg gjøre for noe? Ta det, Martine. Jeg føler det helt idiotisk å gå ned der, men gruppa kommer til å bli sånn når jeg går der. Nei, fucker. Jeg tar 11. Ja! Ja! Ikke bra. Det er ikke smart. Jeg er bare så glad for å se at noen bare tar det valget. Alle har så lyst på det. Det er gøy for spillet at du tar det, men det er ikke noe smart. Det vet vi jo ikke ennå. Nei. Og så liker jeg også at det er hun litt unge babyen som tar også mest penger og bare sleier. Du liker at det er en unge babyen som tenker kortsiktig? Nei, hun tenker jo langsiktig. Hun sier jo at hun har planen å komme langt. Du vet jo ikke hva som skjer. Ja, jeg skjønner resonemanget hennes, men jeg skjønner også at det er mye makt i det her. Det er liksom, with great power comes great responsibility, og det kan komme og bitur henne. Ja. Her var det ikke noe helve, nei. Ok, da, nå var det så langt nede der at jeg tenkte bare, da går jeg ikke for det laveste, det gjør jeg ikke. Men du tok høyeste. Ja. Men for å være helt ærlig, det er en fordel å ha penger i spillet. Jo, men hvis du har mye penger, og derav makt, og hvis noen fucker med deg da, så kan det være farlig også. Nei, nå har vi endt opp i hver vår arbeiderklasse og overklasse her. Nei, det der er oppskriften på konflikt, altså. Jeg skal sove med den der. Jeg skal ha den i BH-en 24 timer i døgnet, for jeg er livredd for at noen plutselig kan begynne å stjele lommeboka mi. Altså, nei, den skal passes på. Se her, ja. Det her er faktisk et litt vanskelig valg. De fleste forventer det helt åpenbare. Man tenker litt lite utenfor boksen her. Overalt så er en ofte det beste. Kort 11 representerer den høyeste summen, og kort 1 den laveste. Siden penger gir deg fordeler, kan det være lurt å holde summen du velger skjult for de andre. Godt valg. Jeg hører hva du sier her, kuben. Det er helt greit, men... Tror han ikke på kuben? Nei. Nei, det forstår jeg ikke. Det trenger ikke han å si. Her er det forskjell. Er de forskjellige farger på de her? Har det noe å si, ikke sant? Nei, jeg tror det her kan være noe bra. Eller er det veldig sånn enkel psykologi jeg prøver meg på her? Det er mulig det også. Ok, jeg går for igjen. Jeg har tatt på det. Jeg tar. Sånn, tatt. Da. Hva her, ja? Det er ikke sant. Her har du definisjonen på å overtenke, da. Det blir for dumt. Er det fattig mot rik her? Det er kjempelitt. Hvordan skal jeg klare dette her hvis det faktisk er reelt, dette med at det her er det minste, og dette er det største? Lykke til. Det er dritlite. Det er kjempelitt. Vi med lite penger, som jeg virkelig ble, men nest minst, vi må jo gjøre et opprør med de med mest. Det er jo helt åpenbart at de med mest har en fordel i spillet. Og at vi må prøve å jevne det ut på en eller annen måte. Ok, drikkelek da. Jeg har aldri... jeg har aldri
gått over kvota og gjennom grensa. Oi, jeg tål den her. Jeg har aldri eliminert Anette. Den er bra. Det er så mindshot. Ja, ikke sant? Er ikke det sjukt? Hvem er det som har gjort det? Det er ikke meg, men det er jævlig gøy med den som har gjort det. Hvorfor skal noen stemme ut Anette? Helt seriøst. Ja, men helt seriøst. Anette virker jo som litt, kanskje litt sånn, bare ta det som kommer. Og... Men kan vi gå og lete til Anette? Kan vi gå og lete? Frysninger. Jeg har fått frysninger. Ja, den er begravd i hagen. De andre. Men du er fortsatt en del av spillet. Du er nå en kjellerspiller. Ja, ja, ja. Nå snakker vi. Du er ikke over for Anette, vet du! Meningen at man skal bo her. Det er jo å be om å få psykiatrisk samboerrom. Det var det som var mareritt, Enes. Ja!